Han jakta forsikringssvindlere over hele landet. Hun var diakon i den lokale kirka, men så tok de et helt nytt valg. Flytta til ei øy for seg sjøl, med en saueflokk og ei kirke som nærmeste naboer. Dette er På trua løs. For denne historien utspiller seg på Nærøya. Her er vi akkurat nå, i stua i hovedhuset her. Rett utenfor oss så ligger Folla og havet. Innenfor oss er Rørvik og Ottersøya. Vi er midt i Namdalen. Og dette, Øyvind og Rønnaug Løvrød, dette er deres nye verden. Øyvind, er det drømmen din der? Ja, det er i hvert fall en av drømmene som jeg har hatt. Hvis man ligger i den drømmen. Ja, det er nok det å kunne drive på med dyr, drive gårdsbruk, kjenne på en frihet og ha muligheten til å lære mye om mye, nye ting. Det gir meg en sånn følelse av å leve. Det at jeg kan faktisk være underveis med å lære nye ting som jeg ikke har kunnet før, og det synes jeg er veldig spennende. Men det spesielle her er jo at dere velger å bo på ei øy, helt for dere selv. Dere må ta båten hvis dere skal over til fastlandet. Finnes ikke en bil på øya her? Hva er det som ligger i det? Nei, det er jo noe med den friheten du har, da. Vi er så for oss selv, og vi har muligheten til å styre hverdagen vår helt. Og at du har mulighet til å være med og utvikle mye spennende ideer og prosjekt som vi går med. Rønnaug, er det drømmen din der? Ja, til dels, tenker jeg. Jo, men det er litt sånn, jeg har ikke drømt om øy og gårdsliv på samme vis, kanskje som Øyvind. Men på samme tid så kjenner jeg jo at dette her famner jo noen av mine drømmer, og jeg ser at det her kan det være muligheter. Og det er jo en nydelig plass. En perle, men... Rett bak oss her, når vi kom inn mot hovedhuset her, så gikk vi forbi en flott middelalderkirke, Nærøya kirke, bygd på 1100-tallet. Og det sier jo noe også om tradisjon og trua som ligger på her plassen. Du jobber jo som, akkurat nå, som prest da, i Nærøysundet sokn. Hva betyr kirka for deg? Jo, kirka er jo viktig for meg på flere vis. Men det er jo mine arbeidsplasser, på et vis. Så det, nå har jeg jo, jeg er jo diakon, opprinnelse jeg har jo arbeidet i flere år som diakon, før det er menighetspedagog. Og når vi skulle flytte hit, så sjekket jeg jo om det var diakonstilling, og det var jo ikke det. Det er jo ikke opprettet diakonstilling, men det er prestemangel. Så da fikk jeg et spørsmål om jeg kunne tenkt meg å være prestevikar. Så plutselig er du, så, har du en ny rolle i kirka. Du har vært diakon, menighetspedagog, klokker, menighetssekretær, prøvd det meste. Det betyr også at du har hatt en stor del av livet ditt på en måte knyttet til kirka. Vi hører jo på dialekten din at du er fra Sør-Vestlandet, fra Jæren, noen vil si fra Bibelbeltet. Hvordan møtte du tru i oppveksten din der? Som helt ifra jeg var helt liten, så har trua på en måte vært en del av mitt liv. Jeg var på søndagsskole, ble sendt av gårde dit. Så det startet på et vis kanskje der, og så var jeg med i alt av aktivitet, kor og foreninger. Sånn at for meg så var liksom trua, jeg vet ikke, det var viktig, det var en viktig del av meg helt fra jeg var liten. Det var sånn at jeg var bevisst at det var viktig for meg. Hvordan ble trua formulert i misjonshuset i Varhaug på Jæren? Nå når jeg ser tilbake på det, så tenker jeg jo at det var litt strengt og konservativt. Så vet jeg jo at det har skjedd mye der, også i forhold til den formidlingsformen, kanskje. Hva var det som var strengt? Det var egentlig... Jeg tenker det var både innhold og kanskje måten det var formulert. Litt sånn med pekefinger. Litt mye menneskebud, tenker jeg, sånn sett i
etterkant, men når vi gikk der som barn og ungdom, så i alle fall som barn, så tenkte jeg ikke sånn over det, for det var jo mye omsorg, og mye flotte folk som gikk og som vi møtte der, vennene mine var der, så det var veldig mye positivt. Du fortalte meg at du noen gang jeg gikk hjem og prøvde å oppdra foreldrene til å bli enda mer innenfor rammen. Ja, det var jo så strengt at en skulle ikke sitte med håndarbeid på søndagene. Og det er mest rart å tenke tilbake til at det var sånn, at det ble formidlet på en måte. Ja, så jeg har måttet sagt unnskyld hjemme, rett og slett til min mor, og sagt at det var menneskebud, og så kanskje en sånn tolkning av, på en måte, det kan jo være at jeg kanskje tolker ting litt strengt av, det vet jeg ikke. Men, nei, så jeg tenker det hadde jeg med meg på en måte litt det der, en sånn pekefinger og strengt, hva som var lov og ikke. Hvor sterkt var pekefingeren frem i møtet ditt med tru, Øyvind? Jeg vokste opp i en kristen familie, trønders kristen familie, med den prisen du betaler da. Det blir liksom litt sånn svart-hvitt. Det var vokst opp i Ytterøya med noen kristne familier, og vi var nok en sånn egen gruppe. Og så tror jeg at opplevelsen med var med i tennkoret og fikk lov til å komme fort ut eller tidlig ut fra Ytterøya og fikk se at det var faktisk andre kristne unger og ungdommer som kom fra de forskjellige bygdene, og det gjorde meg godt, og det gjorde det ga på en måte kristenlivet en sånn større dimensjon da. Ja, hvordan tro var det du ble introdusert for? Ukomplisert, enkelt tilnærming til både Gud og trua, og den har jeg nok vært med meg. Var det noen gang du tenkte at herre ville jeg satt på prøve? Var det noen gang det var krevende å tro? Det går nok mest på det som da var kommunisert som den her pekefingeren som Rønne snakket om. Kjenner meg igjen der, altså at og det er litt sånn litt skremmende at vi er så lenge etter Jesus og det her oppstarten på det her livet fremdeles har behov for å rydde opp i ting da. Har du hatt det? Ja, jeg har jo det, og jeg kjenner jo på det at ting som var egentlig lengst frem i fokuset når jeg har vokst opp, det er jo ikke det handler om. Altså trua er noe annet. Det var liksom noen sånne temaer som var all top high, det var liksom sånn, det var sex og det var hvordan vi oppførte oss i forhold til andre og i forhold til ja enkle, men veldig sånn menneskebud, synes jeg da, på en måte, som jeg har behov for å måtte, ha gått en runde med senere. Og så kjente jeg jo når jeg kom i 17-18 års alderen, at jeg hadde behov for å måtte få mitt fundament i trua. Og det gjorde jo at jeg etter hvert kom her på Bibelskolen i Grimstad. Ja, begge dro til Bibelskole. Der startet jo deres historie sammen. Der møtes jo dere på en Bibelskole på Sørlandet i Grimstad. Du kommer derfra, Rønnøg, med en litt sånn, kanskje litt sånn streng, gjersk måte å tenke om tro på. Hvordan var det for deg å møte en helt ny hverdag og tanker rundt tro? For meg så tror jeg det var litt sånn befriende å kom dit, selv om at det er litt viktig for mange å si at jeg hadde det bra på barnehager i misjonshuset og i miljøet der. Men når jeg kom til Bibelskolen, så åpnet det seg på et vis litt mer. Da skjønte jeg at folk tenker jo litt forskjellig om trua. Vi hadde dyktige lærere der som formidlet. Og jeg opplevde at det skjedde noe i meg selv i forhold til kanskje den sånn personlige tro at jeg gikk en vei
det året, tenker jeg, så var det sånn godt for meg. Mm. Mm. Kjenner jeg igjen, Eivind? Var det den samme stien, veien som du gikk? Mm. Det ga meg et, liksom, litt, mitt eget og nytt fundament for min tro. Mm. Og jeg også kjenner igjen den her friheten av at du måtte faktisk kunne tenke litt utenfor den her snevre rammen som vi hadde med oss. Mm. Hva var trua for deg da? Veldig personlig, og jeg er nok blitt mer og mer sånn opptatt av at her er et forhold til Jesus. Mm. Det er ikke, jeg er ikke veldig avhengig av et sterkt menighetsliv, eller jeg er sånn tru på at trua skal handle om mitt enkle hverdagslige liv i alt jeg står i. Mm. Og der er det Jesus som gjelder, altså. Mm. Og det gir jo en sånn frihet i forhold til trua. Altså, jeg kjenner veldig lite på forpliktelser for en sammenheng som måtte forvente, og du så gjør ting fordi at det er opplest av vedtatt at sånn skal du oppføre deg, sånn skal du gjøre, og du skal prioritere det. Og det, altså, ja, og jeg tror den måten vi har levd ut livet vårt på, så har vi, på en måte, vi ekskluderer litt for mange. Mm. Og det har nok logget på meg. De som i kirka, eller? Ja, altså etablerte kristne, eller, og sammenhenger. Mm. Jeg tror vi har rett og slett tatt ifra folk frimodigheten til å kalle seg selv kristen og troende. Fordi at vi har litt for sterke meninger hatt om hvordan det skal, her skal gjøres. Mm. Og rammen vår er litt for lite. Altså, vi har rammet en Jesus, og vi har gjort den så helvind fram at sånn er den. Men jeg tror Jesus, han er faktisk kom for all, og han har noe for all. Mm. Og da er det viktig at folk som har helt annet levesett og annen tilnærming, og ikke føler seg for bekvem i våre sammenhenger, og kan kjenne på at de har, jo, jeg har i tro, jeg også. Gi folk frimodighet til å tro at Jesus er faktisk akkurat like glad i dem da, som oss. Jeg skal komme tilbake til hvordan det kanskje har ført dere, egentlig helt frem til Nærøya. Men hvis vi går tilbake til historien deres, så har dere kanskje funnet sammen på denne bibelskolen på Sørlandet. Studert litt på hver deres kant, blitt et par, gifta dere, flytta litt sånn i Asker, Melhus, Frosta, Varhaug tilbake til Jæren og tilbake til Frosta igjen. Tre barn, jobb som politi for Eivind sin del, jobb i ulike menighetssammenhenger, for der er det, det høres ut som et travelt liv. Mm. Det kan du si. Mm. Det har jo vært med, klart vi har jo tok noen valg som gjorde at vi skapte en litt travelt liv. Mm. Bare sånn når vi kom til småbruket på Frosta, der vi måtte ha fyringsvakt på natta. Vi hadde en liten baby som lå med lue og ulvåter. Og vi pusset opp og avflyttet fra rom til rom. Klart at vi har jo skapt noen sånne rammer for oss selv som gjorde at det i seg selv var travelt. Mm. Og så har vi jo hatt full jobb, mye, ja, ikke akkurat noen ganger var helt små, da prøvde jeg å ha litt redusert, men det var full fart, ja. Mm. Du har fortalt meg at til slutt så gikk det på helsa løs. Ja, jeg havnet i et sånn hamsterhjul etter hvert, der jeg sprang litt for fort og ville mye. Mm. Og brant nok for det jeg holdt på med. Og jeg likte det jeg holdt på med. Så det er ganske rart hvordan ting kan skje, men det er jo ulike, forskjellige ting som var med og gjorde at det ble mye det, tror jeg. Ja, det var det jo, med sykdom og litt forskjellige ting. Men jeg tenker, jeg fikk en sånn stopp der kroppen på en måte sa tydelig ifra. Mm. Denne trua da, som du hadde vokst opp med på Varhaug, som dere hadde på en måte knadd litt sammen på bibelskolen og i starten på samlivet deres, hvor var den
når kreftene tok slutt? Jeg har en sånn opplevelse av at det ikke endrer seg sånn veldig mye. Likevel tror jeg leier det som en sånn leider i bunnen og bare en del, en naturlig del av livet. Sånn at jeg føler ikke jeg stilte så mye spørsmål til Gud, eller hva, at jeg opplevde en endring i tro og sånn. Den var der. Mm. Jeg kjente mer sånne endringer i meg selv. Jeg ville så gjerne gi litt bongass. Det fremstår jo som sånne folk som, ja, som du sier, vil gi meg bongass, og som har masse drømmer, og som på en måte har livshistorien deres, er jo også historien om at dere på en måte følger drømmene. Men hvordan er det da, Øyvind, når krefter tar slutt, eller sykdom møter dere, eller... Det har jo gjort noe av det. Du har jo diabetes. Ja, det har jeg. Og det er klart, livet gjør jo noe med trua di. Mm. Altså et levd liv og livserfaringer. Det er jo det som former gudsbildet mitt i alle fall. Og det har nok kanskje endret seg litt ifra oppveksten. Selv om ikke sammenhengene som jeg gikk i, bevisst kommuniserte, men det har jo logget en del i pakken der om at vi var jo litt ekstra velsignet, og vi var jo litt ekstra beskyttet. Mm. Det klassiske bildet med ungen som står på stupet og engelen som står og passer på, det er flott. Beskyttet fordi at dere på en måte var Guds barn? Ja. Mm. Og så erfares det jo at det er ikke sant. Mm. Og så begynner du å spørre at vi må jo snakke sant om livet. Altså, det her henger ikke ihop. Og det har nok påvirket litt randet. Oi, sånn, jeg fikk en krampe. Vi tar alt som skjer her. Ja, lampa ser vi hele dag, og da blir det sånn. Ja, men det er god timing det, når vi snakker om det å ha utfordringer i livet. Nei, så det har jo gjort at jeg har i en måte tenkt at noe av det som jeg har med meg i bagasjen, det måtte revurderes da. Mm. Hva som kom i stand? Et mer tro på at Jesus er med på tross av det som skjer altså. Mm. Det er ikke han som sitter og trekke i troen, og at ting, hverken sykdom eller hendelser, jeg må tro at han faktisk er med meg gjennom det som skjer, på en litt annen måte enn det jeg hadde med meg som unge i hvert fall. Mm. Når kreftene tar slutt i Rønnøg, gjør det også noe med perspektivene og valgene senere i livet? Mm. Jeg tenker jo at jeg hadde ikke tog de valgene jeg gjorde videre heller hvis jeg ikke hadde stoppet opp litt. Mm. For selv om jeg sleid mye med det der og skulle måtte bremse, for det var ikke lett, men kroppen fortalte meg at jeg måtte det. Men det var mange prosesser rundt det, men det gjorde at jeg fikk tid til å reflektere på en annen måte enn når du bare springer. Mm. Du ble diakon etter hvert i kirka, du jobbet i bymisjon. Mm. På hvilken måte tok du med erfaringene inn i det? Det tror jeg nok ble med meg som en sånn ekstra kanskje styrke, skulle jeg til å si, men det, i alle fall så gjør det noe med en litt sånn, som Øyvind sier, når en gjør seg ulike erfaringer underveis, så tar han det jo med seg som en erfaring og lærdom på en måte. For meg å komme til Kirkens Bymisjon var helt fantastisk. Mm. Jeg stod trivs i arbeidet. Mm. Hva var det du fant der? Det med å ha en sånn kirke rett i byen, et rom der en møteplass der folk kunne komme, med måltidsfellesskap. Mm. For nå snakker vi om vår frue kirke. Nå snakker jeg om vår frue kirke. Ja, det er jeg. Mm. Og
for meg så var det helt nydelig å ha den møteplassen. Pluss at jeg fikk være med og ha turgruppe, og vi kom oss ut i naturen rundt. Og det også synes jeg var kjempefint. Møte med masse flotte folk som kom til kirka. Så det vi snakket om at dere er folk som følger drømmene, som gønner på i noen sammenhenger. Eivind, en av de tingene som sikkert mange tenker på med navnet ditt, er jo festivalen MIG på Frosta. Gospel, musikk, camping, ut på Tautra, startet litt ut på 2000-tallet. Din drøm, det også. Fortell litt om det. Hvordan startet det eventyret der? Ja, du, det startet jo egentlig med gospelkoret Rejoicing på Frosta. Der var dere med? Der var vi med fra starten. Og der var det en herlig tenor, Einar Hagerup. En flott mann, raus, klok og utrolig omfavnende. Han fikk dessverre hjernekreft. Så han ble syk, alvorlig syk. Og på dødsleiet så fortalte han meg om en visjon om at han ønsket å få til en plass, en ny arena, der vi kan møtes på tvers av tilhørighet og båsa, på tvers av tolkinga av forskjellige ting, men en plass vi kan fokusere på at vi faktisk er på den samme vandringa vi er i livet, og vi ønsker å ha en sånn enkelt og flott forhold til Jesus, der han kan få lov til å være med i livet vårt. Og ut fra det sprang festivalen MIG. Den visjonen følte at den ba meg om å ta videre. Da var jeg leder i koret, og vi sette oss ned, og Einar død, og det ble enda viktigere for oss å realisere den visjonen. Så det var starten. Og hele ideen som vi har tatt videre var jo nettopp det at vi ønsket å skape noe nytt da, i Trøndelag. En ny møteplass, en ny plass der raushet skulle være liksom veldig tydelig, og nettopp med, for å måtte være en plass der ingen føler her er mitt område, det eierskapet her, det her området er mitt, men at alle sammen ble utfordret og kom sammen på en ny arena, en ny scene. Var det det? Ja, i mine øyne så lyktes vi på mye. Det ble i hvert fall en flott festival for bygda og omlandet. Det var jo mange år at det var mange hundre mennesker, tusen mennesker i fjerdestenene på Tautra der. Det var konserter med artister både fra gospelverden og fra mange andre sammenhenger. Folk som lå i, fylte opp en campingplass rett over der. Det var jo i mange år at det var virkelig den visjonen fikk spille seg ut. Hva gjorde det med deg, Eivind, som sto midt i spissen for deg, hva gjorde det med trua di? Jo, jeg synes jo det var spennende å leve av, for bare med booking av artister, der vi satt hjem og kikket på video av Geider, for eksempel, og jeg husker bare jeg kikket på det med Einar, og han synes Linda Randall var fantastisk. Gospelartist fra Amerika. Ja. Og det var vi enige om. Og at hun, liksom, kanskje vi kunne fått henne til Tautra. Og det er et brev dit, og det slo han, og hun kom tilbake 3-4 ganger. Og bare det å på en måte erfare at jo, prøv å realisere noe til drømmene du har, så er det mulig. Og vi var jo 5000 på det meste på MIG Tautra i helg, og det har sett spor til meg, og jeg tror det har sett spor til mange av deltakerne da. En ramme for både familier og ungene, ikke minst, der de kunne få lov til å være til stede med, i trygge omgivelser, og det har gjort noe med oss, og det har gjort noe med bygda. Ja. Rønnøy, du har sagt at
det som skjedde under mygg og de tankene som formet seg da, det, det la grunnlaget for resten av livet deres? Ja, jeg tenker at det er en del av den veien vi har gått på en måte. Jeg synes at mygg, for meg så var mygg en, det ble en møteplass for alle. Og det er noe der som ligger, som er viktig for oss. Det er ikke noe forskjell. Det er ikke, ja, vi ønsker at det ikke skulle være bås i hele tatt. Der var det en stor og slett av fantastiske natur, og ut på der som møttes med. Er det det også gjenskap her, Jørgen? Det gjenstår å se. men vi har jo i hvert fall trua på, altså det er mye av den myggtanken som måtte bære oss, som Rønnaug sier, det er med at vi er alle sammen på den samme vandringen. Altså, vi er, det, livet er en livsvandring fra A til Å, der vi må faktisk bruke de mulighetene vi har underveis. Og mygg var vi, så vi på som en sånn møteplass. Nå var vi der noen dager sammen, og vi koset oss, og vi hadde det bra. Og så måtte vi pakke opp og gå der videre i livet. Og vi ønsket at dette skal være en plass der vi måtte bygge bru i og rev murer mellom folk og grupperinger. Livsvandringen av deres, Øyvind og Rønnaug, den gikk jo videre, først og fremst på Frosta, men også utaskjærs etter kort. På et tidspunkt så pakker jeg sekken og drar til Thailand, hjelpeorganisasjon Partners, der får du jobb, Øyvind. Hva gjorde det med dere det året i Thailand? Det var et viktig år for oss, tenker jeg. Ungene var jo ganske små, 3, 8 og 10 år. Når vi snakker om det året nå i etterkant, så sitter vi igjen med en opplevelse av at det var viktig for oss, og at det var godt på mange vis. Men det skjedde jo flere ting det året som gjorde at det ble krevende. Fortell litt om det. Ja, vi mistet svoger. Han døde i november. Og brått. Og da får vi jo hjem. Rett hjem. Og det var jo en sorg for alle, og vi valgte jo å være hjemme en måned da for å være sammen med familien. Og så får vi jo tilbake etter jul da. Og fortsette jo arbeidet, men vi hadde jo med oss den sorgen og erfaring, men klart i møte der med, nå ble jeg litt sånn rørt, men i møte med Karen-folket og de som var på flykt i Burma, inn i jungelen, så opplevde jeg at heimene ble nedbrent, at folk, de mistet jo familie. Ja, det var grusomhet som skjedde der inne i jungelen, og da tenker jeg at nei, det var litt sånn spesielt i alle fall å oppleve sorg selv, og så var vi i møte med deres sorg også. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det helt, men det ble i alle fall en sånn, jeg opplevde at vi fikk like mye som vi ga det året. Vi skulle jo ut og hjelpe andre. Og så når vi kom tilbake da, så ville jo folk prate med oss og høre hvordan vi hadde det. Og det gjaldt jo ja, både Karen-folk og de vi arbeidet med i Partners. Sånn at det er noe med det der å kunne gi omsorg til hverandre. Og der er det noe viktig, det er at det ble gjerne enda tydeligere. Vi skulle ikke bare ut og hjelpe og gi, men det er en sånn, hva kalles det? Det er en sånn gjensidighet. Gjensidighet er faktisk ordet, som er så viktig også, som jeg kanskje har vært litt mer bevisst.
Og så var det jo, jeg vet ikke hvor mye jeg skal gå inn på, flere ting som skjedde det året. Men, du var i hvert fall innblandet i en motorsykkelulykke, ja. Øyvind, og du hadde ryggoperasjoner der nede i Thailand. Og altså, her drar dere altså på et hjelpeoppdrag, som skal gi liksom ett år av livet deres, og så blir det så avbrutt. Festivaleventyret på Tautra har jo i hvert fall foreløpig blitt litt pausa. Årets festival har vært avlyst. Det var jo en sånn en visjon som du hadde, Øyvind, hender det at du blir, du har lagt det her liksom i hendene til vår Herre, hender at du blir skuffet? Ja, jeg kjente jo veldig på det i Thailand. Mm. Da hadde jeg faktisk to prolapsoperasjoner i Bangkok. Og den siste gangen, ja, da velte jeg, var passasjer på en motorsykkel som skulle ta meg inn i Burma. Burmas junge midt på natta, og han sjåføren var dritings, men jeg hadde ikke noe valg, jeg måtte bare sette på den, for der var jeg lost in the jungle, for å si det sånn. Det gikk ærlig. Det gikk ærlig. Vi velta like før vi kom inn i leiren, og jeg slo opp den prolapsen og måtte tilbake til Bangkok. Og jeg husker på når jeg sto helt grønn av bedøvelse i Bangkok, og blodholdt meg til gelendret og ut på altanen der, og bare, jeg husker, jeg ropet til Gud. Jeg var så fortvilet og så lei meg over at jeg følte rett og slett meg for litt sånn forlatt. Og det går noe på det at jeg hadde oppfatning av at ja, når du skal ut på oppdrag, så er du i hvert fall litt ekstra beskyttet og velsignet. Og jeg kjenner nok på det at jeg må, livet mitt har nok vist meg at jeg må endre litt på den oppfattelsen av hvordan det her fungerer. Da. For det er litt for mange ganger jeg ikke føler meg veldig, veldig altså beskyttet og velsignet. Men jeg må blåholde, eller jeg vil blåholde trua mi for det. Altså, det har ikke noe med det, men det er noe med at gudsbildet blir litt annerledes. Hva er trua da? Nei, jeg husker på en Steve kom til meg i Bangkok fra Partners da, kom til meg og hørte jo på min beklagelse, men mint meg om at husk på det folkene i Burma som lir hver dag og hver natt, men tror. Så det er noe der at du måtte du må ha en tillit til at Jesus er med deg gjennom det du står i. Han har alle lovt oss og beskyttet oss mot dette her. Mot versken sykdom eller noe. Så det handler om vi må snakke sant om livet da. Det er krevende for mange ganger. Hvordan tenker dere at dere kan ta med alle de erfaringene inn hit til Nærøya? Det er et godt spørsmål. Dette her med denne perla av en plass, den skulle jeg jo håpet at flere kunne oppdaget. Og så har jeg jo kjent litt på at hverdagen er jo travel for dere her også. Øyvind har jo arbeidet og stått på veldig mange timer i døgnet for å lage det til godt og fint her, og det er mye å ta tag i, og jeg tar båten over, ja. Og det gjør jo dagligt, omtrent, og i helgene også, søndag. Sånn at jeg kjenner jo at jeg har litt, sånn, litt travelt liv her også. Min drøm oppi alt dette er kanskje at tenk om vi her kunne fått til en sånn møteplass på tvers av alt, men en plass folk kunne bare komme og gå i naturen, kjenne på denne herrene, den roen og freden som faktisk er ute på her. Kirka, middelalderkirka ligger her som en skatt, det er helt kjempefin. Der ser vi jo for oss at det kanskje kan være enda flere konserter. Nå er det allerede en venneforening som har arrangert
konsert en gang i halvåret, er det vel? Ja. Men også at en kunne hatt mer i den kirka tilbud. Men ellers bare plassen i seg selv kan være med og gi fred, tenker jeg. Og en, et møte med skaperen i naturen også, tenker jeg. Så jeg håper at vi kan lande litt mer på stedet, rett og slett. Hva ser du for deg i fremtiden her på Nærøya, Eivind? Ulf Lundell, vet du. En kjent sang, «Jeg trives best i fred og frihet». Og så går det i linja som at sjelen kan få fri, få fred. Og det er noe med at her har du den fysiske ramma og muligheten til å faktisk senke skuldrene og finne deg selv, kjenne på pulsen, på livet. Der ja er ja og nei er nei, og tvilen tider er still. Ja, det er noe fascinerende, og som jeg ønsker at det heller kan være en plass der folk kan komme og faktisk ta seg igjen. Og det tror jeg er litt av det som er drivkraften min, at vi kan få lov til å være noe for folk som trenger hvile og fred, og det tror jeg kanskje blir viktigere og viktigere fremover. Eivind og Rønne Gløvre, tusen takk for at vi fikk komme og sitte rundt bordet her i bolighuset på Nærøya. Lykke til med drømmene og prosjektet, og takk for nå. Takk. Trivelig. På Trua Laus er en podcast fra Nidaros Bispedømme. Programleder er Magne Vik Ravndal.